Nei, status jeg har vært inne i kneen etter vintersesongen, litt trøblete vintersesong, for å sjekke hvorfor på en måte, det har vært mye smerter, og hvorfor ikke det har vært full bevegelighet da, i kneleddet. De fant vel litt rusk og rask, noen tok vekk og pynta litt. Det er 3 uker siden nå, så jeg på en måte ikke mer enn akkurat i gang. Det kjennes ok ut, fortsatt ikke helt som det skal, men det er litt ungt enda, så vi må på en måte ta tida litt hjelp, også for å spørre igjen om et par uker. Når bestemmer deg for å satse eller legge opp? Nei, jeg har allerede bestemt meg for å satse. Jeg satser 100%, og så må jeg bare ta tida til hjelp for å se om det blir, om på en måte kroppen stiller opp 100%. Jeg satser uansett 100, men kroppen må være med på laget, hvis ikke så kan man ikke vinne noe verdenscuprenn. Jeg drømmer om å klare å komme tilbake på det nivået jeg har vært på før, så man kan ta enkelte verdenscupseiere. Det er klart, hoppuka, det er alltid gjevt. VM, det er alltid gjevt. Det er på en måte de to store den sesongen her. Pluss at det blir litt mer skiflyvingsfokus. De skal lage egen skiflyvingscup og sånn, og det er klart, jeg er glad i å fly, så det gleder jeg.